Tyder man i denne nasjonalromantikeren som spesialiserer seg på folkelivsskildringer og ikke på storslagne naturskildringer. Han studerer i København og i Düsseldorf, og det er det formspråket som man lærer i Düsseldorf som man tar med inn i disse bildene. Men selve bildet er basert på skisser som han tok på en studiereise i Danmark, og så malte han ferdig dette maleriet på atelieret. Og de virkemidlene han bruker er hentet fra historiemaleriet, og det grepet benytter han for å heve bondens status og for å gi mer verdi til bondekulturen. Så det han gjør faktisk når han komponerer dette bildet, det er at han fremstiller det som en teaterscene. Handlingen foregår trygt inne i billedrommet, og han bruker lyset som kommer inn fra siden til å peke ut den viktigste skikkelsen i bildet og den viktigste scenen. Og da ser dere at de figurene her, staffasjefigurene, de som sitter og diskuterer og hvisker om scenen som foregår, trekkes inn i rommet. Ellers er alle rekvisittene tatt fra en bondestue. Den scenen som utspiller seg omhandler den foreldreløse. Og vi ser denne fattige jenten uten sko, fillete kjole, som kommer inn for å be om almisse. Og vi kan lese ut av gestene og av kroppsspråket hva som vil skje. Moren med barn på fang henvender seg til faren og ber for denne jenten. Og det som kommer til å skje, og som Tidemann skriver i et brev, det er at jenten får bli. For denne moren har akkurat født. Hun har et lite barn selv. Klart at dette barnet må få bli. Og mange av dere har sikkert allerede fått assosiasjoner til et bibelsk motiv, til treenigheten og til den hellige familie. For de befinner seg i en trekantkomposisjon, og dette bildet handler jo om barmhjertighet og velgjørenhet.